Vær så god. Takk, takk. Ja, det har vært veldig mange interessante foredrag på lus og effekter på sjøret. Og jeg skal i løpet av de her 12 minutterne prøve å si litt om hvordan skal sjøret inn i trafikklyssystemet. Dette er noe som er veldig velkjent for alle. Vi har laksen vandret ut gjennom fjordsystemet i løpet av 2-3 uker, og rett ut i åpen sjø. Blir det 1-4 år og så tilbake igjen til ferskvann. Sjøret, oppholdstid 2-3 måneder i fjordsystemet, vandrer rundt i systemet hele tiden og kan bli jevnlig infestert av lakselus. Opp til 10 måneder har vi sett også at sjøret kan oppholde seg. Og så har vi den figuren her som viser da, hvor kompleks denne sjøret-biologien er da. Vi har da de stasjonære bestandene, anadrome bestandene, og det som skjer her er jo at smolten av den anadrome bestanden vandrer ut til marin fase, og under dette oppholdet så skal den ha et normalt beiteopphold, men det som kan skje, og det som Harald Segrov viste til i forrige innledning, det var jo at fisken kan få på seg lus, så mye lus at den blir tvunget tilbake igjen til ferskvann, en såkalt prematur tilbakevandring. Og da mister den litt av sjøoppholdet, mister litt av veksten, og du kan få redusert fekunditet som følge av dette. Hvis vi ser på denne figuren her, eller den videoen her, så ser vi da en fisk i Romsdalsfjorden som... ja. Hør. Yes. Det var snutt fra en video å ta, men i hvert fall det her er en fisk i Romsdalsfjorden, ytre del av Romsdalsfjorden, der vi ser at fisken vandrer tilbake til systemet her, på grunn av at den har fått så mye lus på seg og skal inn og avløse. Så ser, fisken ser jo ganske ille tilrett ut her. Så den her står i brakkvann og delvis ferskvann. Trafikklysarbeidet som vi skal si litt om her, det var et arbeid som startet opp i 2016, og da skulle vi lage en kunnskapsstatus som mangler effekt av lus på laks, sjøret og sjørøya. Så lus ble brukt som indikatoren inn i trafikklyssystemet. Og det bestod av et bredt fagmiljø fra både Havforskningsinstituttet, Veterinærinstituttet og NINA, og vi hadde da med alle de forskningsinstitusjonene i Norge som kunne bidra inn til denne her rapporten. Det ble oppnevnt ulike grupper her for trafikklysjobben, og det er en styringsgruppe som består av NINA, HI og Veterinærinstituttet, og det her er direkte oppnevnt av Nærings- og Fiskeridepartementet, altså NFD. Og så har vi en ekspertgruppe fra NINA, HI, VI, Universitetet i Bergen, SINTEF, NORS og rådgivende biologer, og de her er da oppnett av styringsgrupper. Så det er altså bakgrunnen til det her trafikklysjobben og ekspertgrupper. Jeg skal ikke si noe veldig mye om det her, men det som blir brukt inn i det her trafikklysjobben, det er da overvåkingsdata fra NALO, som Kreka viste til i stad og andre foredrag. Også brukes det da oppdrettsdata, altså utslipp av klekte nauplier som går inn i denne modellen. Også bruker vi modelldata fra HI, SINTEF og Veterinærinstituttet. Pluss at det blir brukt miljø og temperatur som temperatur og salinitet i denne modellen. Så alle disse faktorene legges inn i en modell for å se på effekten av lus på laksefisk. Vi laget da en rapport i 2016 og 2017, og som dere alle sammen kjent til her, så ble det da to røde områder, altså zone 3 og 4 på Vestlandet, og så ble det da satt tre gule zoner i tillegg, men resten er da grønt trafikklys. Og her ser dere da altså kriteriene for det her trafikklyset, det er altså mindre enn 10% påvirkning på laks, mellom 10 og 30 gult, og
med en 30% lysinjisert dødelighet, vil si rødt. Vi leverte en rapport på Sjøret i mai 2019, der vi laget en kunnskapsoppsummering og en forslag til forskningsimplementere lakselus inn på Sjøret som en bærekraftindikator i produksjonsforskriften. Og det bestod av forskere fra de instituttene som jeg nevnte i stedet, og jeg skal i følgende presentere denne resultatet og forslagene fra denne rapporten, og så munne ut i den rapporten som vi leverte i helt slutten av året i fjor. Som jeg nevnte, så har lakselus tall på sjøret hovedsakelig brukt som en indikator for hvor lus den kan forvente seg på laks i det samme geografiske området. Men vi vet jo at lakselus har direkte effekt på sjøret også. Så det er derfor naturlig at vi foreslår at vi kan inkludere sjøret inn i denne videre jobben på trafikklysarbeidet. Så det første steget her, altså status, det å lage et modellverktøy for sjøretten. Og først i form av smittepress, og senere for å beregne påslag og mulige effekter av lakselus. Og parallelt med dette arbeidet så må vi da sette inn tiltak for å tette kunnskapshull. Og mye av det er jo allerede gjort nå, og det er presentert i dette møtet også. Men vi har prioritert det her i tre ulike kategorier her. Så vi har en første prioritet, det er kunnskap om grenseverdier og effekter av lus på sjøret. Og også kunnskap om bestandseffekter av lus på sjøret. Og utbredelse og livshistorie hos sjøret er også ekstremt viktig for å få med seg, for å se hva som styrer stasjonære og anadrome bestander. Og så har vi en prioritet 2. Det er kunnskap om utvandringstidspunkt, oppholdstid i sjø og vandringsruta hos sjøretten. Og vi har, selv om vi har godt overvåkningsprogram langs norskekysten, så har vi ikke godt nok dekt hele norskekysten når det gjelder påslag av lus på vill laksfisk, altså sjøret, sjørøye og laks. Vi har også satt som prioritet nummer tre, det er kunnskap om teoretisk smoltproduksjon i de ulike vassdragene. Vi har jo en god del sjøret vassdrag der vi har overvåkning, men kunnskap om smoltproduksjon er ikke god nok i de her vassdragene. Og så ble det nevnt også slippstudier med utsetting og behandlet og ubehandlet smolt for å se på effekten av lus på denne fisken og tilbakevandring og adferd hos sjøret i fjordsystemet. Bestandsstatus langs norskekysten er også veldig viktig, som vi har satt opp i denne rapporten. Og tidspunkt og forløp for utvandring og oppholdstid for sjøret. Og dette er spesielt viktig i forbindelse med modellering, som Ola Diserud viste til i sted. Også grenseverdier. Hvordan lyset påvirker de ulike livsstadiene hos sjøret, effekter på avkom og variasjon og evolusjon av immunrespons. Altså direkte ting som kan legges inn i et modellverktøy. Ja, også selvfølgelig kunnskap om saltholdighet og adferd hos sjøret, og hva som styrer stasjonære og anadrome bestander av sjøret. Så konklusjonen så langt for trafikklys, det er at vi vet at sjøretten oppholder seg langs kysten og fjordene fra 1 til 10 måneder per år og får på seg lus hele tiden. Og den har en atferdsrespons med et prematur tilbakevandring når den får lus nok, tilstrekkelig lus på seg. Det er en fysiologisk effekt av lus og atferd på fisken. Og sjøretten har ulik størrelse og så dermed vil effekten av lus være ulik på de ulike størrelsene på sjøret. Så det betyr i hvert fall at i din tilnærming at du bruker lus, lakselus som effektindikator på sjøret, så vil dette være ulikt det vi har benyttet for laks. Så en tilnærming til dette er at første trinn,
Det blir å lage en modell for tilgjengelig habitat og oppholdstid i sjø for sjøet, som følge av smittepress av lakselus. Og parallelt så må det da sette inn tiltak for å dekke de kunnskapshullene som vi ikke har fått nok data på. Og en konsekvens av dette til slutt vil det være at sjøen får et tapt marint leveområde og tapt oppholdstid i sjøen. Så i den ekspertgruppa her fra den rapporten vi leverte i mai, så sier vi i hvert fall at det er naturlig at sjøen også inngår i en videre vurdering av effekten av lus i de ulike produksjonsområdene som presenterte i rapporten fra mai 2019. Og så, det var egentlig denne rapporten jeg skulle presentere på dette møtet, men den er enda ikke publisert. Men mandatet til denne rapporten er at ekspertgruppen skal initiere arbeidet med den foreslåtte analysemetoden som vi har i en fordel i rapporten, for å se på effekten av tapt marint leveområde på sjøet som følge av lakselusinfeksjon. Og basert på dette arbeidet så skal det utvikles modeller for redusert marint leveområde og redusert marint tid hos sjøet i de ulike fjordsystemene i det trafikklyssystemet. Og det som i denne rapporten her, så har vi da leveranse av forskere fra NINA, fra Havforskningsinstituttet, forskere ved NORCE og forskere ved NTNU Vitenskapsmuseet og rådgivende biologer. Så denne rapporten som ligger til grunn for den videre utviklingen av vår forslag til å implementere sjøet i trafikklyssystemet. Og som du ser her, så kom det en nyhetsbulletin 19. desember 2019, der Harald Nesvik, tidligere fiskeriminister, sa at trafikklysene ble utsatt til over nyttår. Nå har jeg fått ny fiskeriminister, og da ble det sagt i nyhetsbulletinen 20. januar, at jeg forventer at trafikklysene vil komme veldig kjapt når ny statsråd er på plass. Så da vil da rapporten vi har laget både på laks og trafikklys, og sjøret og det forslaget til trafikklys bli publisert. Men enn så lenge så ligger den her hos departementet. Så vi får vente i spenning og se. Takk for meg. Takk skal du ha.